Anne Hanskarn, som er tilbake etter ferie. Her sitter Janne og meg, Merete, og vi skal snakke i to episoder, har vi tenkt i dag, sånn som vi pleier, om hva vi har gjort siden sist, og hva vi holder på med, og kanskje litt om planene våre. Jeg tenker at vi av og til kan si litt om oss selv også. Vi sitter nå på Hanskarn, som er på Averøya, i Møre og Romsdal, og du har kjørt ifra Aukra, som er en øy rett utenfor Molde. Ja, Romsdal. Det her er Nordmøre, Romsdal. Ja. Så vi er to østlendinger som har forvillet oss opp hit. Ja. Og denne strikkepodden handler både om strikking, hekling og søm, og av og til litt andre ting også, men mest om strikking. Og vi laget først 33 lydepisoder som ligger på SoundCloud, og som ligger også i bloggen Strikkbladet Hanskarn, blogspot.com. Blogger er litt sånn på vei ut for tiden, merker jeg. Ja, blogger er på vei ut. Når jeg ser på statistikken der, så er det ikke så mange som er innom. Men lydepisodene ligger der, så jeg legger også ut liksom. Vi ser jo også litt i media i forhold til at de mest hotte bloggerne nå er i ferd med å gå ned i følgere. Er i ferd med å deppe. Ja. Men Instagram er på vei opp. Instagram er jo mye raskere. Du legger et bilde, du har noen hashtag, så trenger du ikke å, liksom, du trenger ikke å skrive så mye og ordne så mye. Så det er litt enklere. Men vi har jo nå holdt på i to år. Vi hadde jubileum i juni, som vi ikke akkurat markerte så veldig, veldig mye. Men vi kommer til å holde på lenge, for jeg ser jo at noen strikkepodder dukker opp, og så blir det noen episoder. Jeg begynner å følge folk, og så kanskje så blir det ikke noe mer, men vi er nok ganske utholdende. Jeg blir bare verre og verre, faktisk. Ja. Jeg kunne sikkert hatt podd hver episode, men hver uke har jeg hatt masse å snakke om. Men nå er det ferie på spekk 2, så det kan enda bli litt mer. Ja, nå er det helt enormt. Ja. Det er på grensen til å være litt flaut, faktisk. Men jeg har noen notater her, så vi skal innom en del ting. Kanskje vi skal ta den trekkingen med en gang nå. Ja. Vi har jo hatt sånn, hva strikker dere på i sommer? Og en del av dere svarte på det på Facebook-gruppa vår, som heter Strikk på landet Hanskarn gruppe. Og når jeg tok den der random org, så kom det på det tallet som jeg hadde satt foran Inger Bromland. Hun har vi nevnt før. Hun sitter nede i Nissedal og har en butikk med blant annet litt garn. Så hun blir da vinner av det mønstret som jeg skulle hatt foran meg nå, men det ligger igjen i Skien, papirutskriften min. Caroline Smith, altså halvåtter. Og designeren heter, og nå har jeg sagt det feil så mange ganger, Karen Oliva Solheimsglid. Jeg tror jeg kan det nå. Ja, det tror jeg nå. For det var mor og datter som gjorde oss litt forvirret her. De er veldig fine, og jeg skal strikke dem, men jeg har ikke gjort det enda. For jeg bare begynner på andre ting. Men det blir. Det blir når det blir vinter, vet du, skal bare. Så Inger Bromland må gi meg revler i navnet, for det er kanskje der vi sender det. Jeg skal ta kontakt, så det er ordentlig. Gratulerer. Tilbake til notatene mine. Hvis jeg ikke har notater, så glemmer jeg halvparten. Det er helt sant. Vi har jo med oss mye her nå. Og jeg tenker at du skal få lov å få ordet først, hva du har strikket. Eller laget. Ja. Det er jo litt forskjellige teknikker da. Litt forskjellige, ja. Så da tar jeg fram. Du pultet på hva jeg. Hva er det du strikker på akkurat nå? Nå er det klut. Og vet du hvilken nummer det er? Nei, nå har jeg mistet oversikten. Klut 48. 48 av 60. Så når jeg har med meg to nøster, så når jeg strikket opp de, da jeg strikket 52. Så det er sånn der, nå er det mer tett på. Og jeg strikker til og fra hytta, hver eneste gang jeg strikker en klutt til og en klutt fra. Men for de som er nye her nå, hvorfor i himmelens navn gjør du det her? Jo, for jeg er til en konfirmasjon i mai neste år. En som ikke er barnebarn, men som jeg har veldig mye kontakt med, hatt med, og blant annet mora. Og han ønsket seg, jeg spurte om han ønsket seg til konfirmasjon, for han ønsket seg bordkort til konfirmasjon. Så sier jeg, kan vi tenke litt annerledes? Og så foreslo jeg klut, eller en serviett da. Og det tenkte han jo helt på, og da skulle han ha sin farge, og det er den fargen der. Ja. Så, og nå har jo datteren min sett at jeg driver med det, så nå sier jeg ja, men da har du jo noen til å strikke til. Du har et problem med det at hvis du først gjør noe til noen, altså det kan jo være mange som har det problemet, gjør du det til en, så må du kanskje ta høyde for at... Det må jo det, og når mannen min har fire barnbarn, og jeg har fire barnbarn, ikke sant? Så får jeg litt sånn der, tenker jeg at, å ja, men jeg må jo gjøre det til alle sammen. Jeg skal aldri begynne på det. Så det blir det for meg. Og det gjenspeiler litt av det jeg driver med nå, da.
Så för jag har ju lagt en sån där system på det här arvinga till barnbarna. Oh, ja. Det har jag gjort. För att jag kan ju inte sitta och stricka allt alla. Nej, för det går nytt ju inte. Men de är ju inte samma størrelse samtidigt. Nej, men någon är samma størrelse. Ja, det är säkert det. Ja. Därför så måste jag på en måte sortera lite och nu är ja. Det alltså nu är det de som är där två som ska ha nytt sett för de har fick sett till jul som var I størrelse 2 år. Och nu tänkte jag nej, vet du vad, nu strikker du 4, inte 3. Ja, det är inte så stor skillnad. Så då är det första av nya setet, det är traktungen som till Sandnes. Och den må då vara I två exemplar. Mm. För där har vi har jag en ett barnbarn själv och så har mamma min ett barnbarn. Så den var du strikka I dag? Det är strikka I rubin. Ja, från sparköp. Mm. Det är det garn jag foretrekker när jag ska strikka unger för det håller extremt gott. Mm. Det är gästar då, gamla gästar. Det är gästar. Ja. Mm. Och jag syns det är otroligt gott garn. Mm. Och det håller ju så immare länge. Så den blev och då blev det de färgerna där och de rappade jag då från en väninna. Strikkeväninna I Molde. Jag hade strikkat den genseren I de färgerna och det syns jag var så nydelig. Den passar ju väldigt bra här. Vi är på landet. Ja. Igår hade sonen min på 18 besök av två kamrater med passagerare och de kom I såna svära traktorer, men de var gröna då. Du vet färgen på traktorn. Ja. Ja, den är viktig. Ja, den är viktig. Som nervna. Färgen som nervna. Nej, inte spör mig. Nej. Det är flaut, men det vet jag inte. Nej, så nu ska jag ta också strikna byxor. Mm. Jag har inte helt bestämt mig hur jag ska ha dem, men det ska vara traktor på dem. Om den blir färger eller ensfärgad, det vet jag inte. Det är sån beina tre in I och lite sånt ting är inte så väldigt grejt. Därför så liker jag inte mönster ner på armen. Nej. Det strikker jeg aldri. Selv om det så dropper jeg det. Ja. Fordi at det så vanskelig å kle på ungene. Ja, det sant. Og hvis fingrene spriker, så drar du med. Ja. Så derfor så gjør jeg det sånn. Så jeg husker at ungene knyt handa og ta den opp og inn knyt handa, ja. Og så har jeg vært og hjelpet en venninne å flytte. Det var en sånn skikkelig flytteraid. Ja. Nå skal jeg om 14 dager eller 3 uker flytte for deg til. Så ja, det voldsomme greier. Da var vi fant delt broderier. Du viste fram. Jag kikade på förra episoden och för att veta var vi var förra vi hade samman ja. Och då visste du det fram mm-hmm. med det. Jag visste broderiet. Ja, så hade du stoffet med. Ja, men nu är det färdigt. Ja, jag har sett det på Instagram. Mhm. Det är färdigt. Då blir det sån. Det är sån Så här är det hanker på sidorna. Och så är det broderi I mitten. Då är det en väske och så har jag brukt samma stoff inne. Ja, med en blandkant. Ja. Over den kan. Så nu är nettet färdig. Sånn blev det. Skikkelig sånn I handskaren så om med ja. Med sånne gamle bedehus inspirerte broderte bilder. Så har jeg jo sydd litt mer da, så fikk jeg med meg gardiner etter på rommet fra rommet på barnebarnet på 8. Hun fikk jeg gardiner fra. Ja, for det sa mora nei, nå er de for barnslig, nå får de ikke lenger. Nei. Så nå fikk jeg med meg det, så da har jeg lagd noen sånne små søte Ja, de var kjempefine. De så jeg også på vet ikke, Facebook, Instagram, det ligger litt rundt omkring. Og de fant jeg at, nei, vet du hva, da lager du noen sånne små, fine, søte vesker av dette. Så de med fra gardinene hennes. Til samme dame, på en måte, som hadde gardinene? Nei, hun åtteåringen. Nei, så det går, veskene går ikke til hun, på en måte? Nei, da. Nei. Det kan jo hende jeg spurte om hun ville ha en, da. Men jeg har ikke, tror ikke mora har snakket med henne. Nei. Og så fant jeg noen gardiner på Fretex I Molde. Ja. Og da måtte jeg jo sy sånne søte små jentenett. Så de ble det noen da. Så prinsessetema. Prinsesse. Mm-hmm. Og så fikk jeg en løper. Jeg spurte deg på melding her I dag om jeg fikk den av deg. Ja. Jeg tror det, for jeg kikket etter, og da lå den sammen med andre ting jeg har fått av deg. Det når du får ting av meg, så kan det være ting som sviger for og sortert ut for flere år siden. Så det det ikke ting alltid som jeg har så mye forhold til. Nei, så tok jeg løperen og klippte den I to. For du har alltid litt jul. Litt jul med episoden her, litt lenger ned. Der ser du. Og da den lik på begge sider. Ja. Så det lange hanker på. Ja. Og da blir det julestrikk. Ja. Det julestrikken. Kjempefin. Så bare sy den rett og slett på. Løperne bare stikker synd rundt. Ja.
Så ser foran har brukt en litt tjukk poplin på den. Jeg tenker, ja, for jeg kjenner, jeg hører det når du bruker poplin. Du hører den poplin, bråkinga på poplin. Ja, men det sterkt da. Ja, den der kommer til å holde. Jeg har testet den der fine broderieveska som du, som jeg har fått fra deg, håper jeg, og det du syntes som du fikk av meg. Og den, den bærer ganske tunge ting. Det testet jeg ut I går. Utrolig hvor sterkt det blir, altså. Jeg syr jo det handlenettet, og jeg prøvde jo det ene handlenettet på Olastoff, som da sydd på et stoff, og som lagt olabiter utenpå, pluss at det fôret inni. Og det bar jeg 18 kilo I, og det var ingen problem. De gangene jeg har prøvd å sy vesker, så tar det ikke mange turene for meg med biblioteksbøker og ting. Jeg har holdt de særlig når jeg leverer på biblioteket, før det går en søm og ryker. Men det har vel noe med den som syr å gjøre. Jeg tror det. Så det det liksom barnbarn igjen da? Ja, og den der så fin. Og da fant jeg ut at jeg måtte jo strikke noen kjoler til seg jentene. Ja. Og hun, barnebarnet mitt på 4, hun har så mye kjoler at hun sier mora, nei, vet du hva, du trenger ikke mer. Så nå må jeg begynne å strikke størrelsen større til henne. Ja, ja. Så nå strikker jeg I 6 år. Ja, utrolig fin farge, altså den likte jeg så godt. Det sånn grønnfarge som på kjøkkenet. Her, den ikke helt riktig gjengivelse på skjæret på kamera. Den litt mer, den er litt den ikke så skarp, han mer riktig når jeg tar den litt unna, for den blir veldig skarp, men den ikke det. Det en sånn lindegrønn. Mm. Mm. Og den det fra Sandnes. Den strikket mandarin petit. Ja, bomullsgarn. Ja. Og det disse her jentene da. Så åtteåringen, hun så jo denne her, og så sier hun, den til meg, Bessa? Sier hun, nei, sier jeg, den ikke til deg. Ja. Den til deg, den til Maja. Og så sier hun, åh, kan jeg få sånn også? Mm. Så sier jeg, den fargen han sier, den var nydelig. Ja, så hun litt rar. Hun rosa, altså. Oh, ja. Skikkelig rosa jente. Ja. Men hun ville ha den I den fargen. Grønt så. Er veldig anvendelig. Så da blir det en sånn kjole til. Mm. Og så kommer jeg til en ting som litt morsomt. Det her sokker. Og det Sissel Kjellbotten sin design. Mm. Den publiserte vi I på pinnen. Ja, det medlemsbladet til Norsk Strikkforbund. Den kom faktisk ut julaften. Ja, det husker jeg, det var noe det, ja. Og så synes jeg den sokken der, den synes jeg så moro å strikke, og den så fin. Så den satte vi I gang med samstrikk I gruppa vår, Norsk Strikkforbund på Facebook. Ja. Og det strikkes sokker I bøtter og spann, altså. Ja, jeg har ikke det sånn. Du har ikke kastet det på deg? Sokkestrikk, det ikke det jeg tar her først og hiver meg over deg. Så her strikket jeg I et sokki, heter det. Det fra Adlibris. Ja, vel. Og det tynnere, fordi at det firetrådersen, den tynneste garnet. Fordi at jeg ville ha denne her til barnebarnet på 8. Mm. Hun bruker størrelse sett 36, så jeg måtte strikke på en ekstra rapport, da. På lengden, fordi jeg brukte tynnere garn. Og så har jeg jeg har skrumpet inn litt I foten, så ikke han skulle bli så veldig stor. Så han større oppe enn han I foten. Så han skulle bli, hun jo ikke så stor denne jenta. Men hun bruker 36, så hun lange føtter. Det var 8 år. Så har jeg det. Så neste gang jeg skal strikke et par tilten, så tror jeg jeg skal ta og kutte ut en av flettene på sine. Så, for det egentlig et voksen... Det egentlig et voksen størrelse. Ja. Men I og med at jeg strikker den I tynnere garn, så blir den mye mindre. Ja. Så de synes jeg ble kjempefine. Mm. Så de får av til jul. De der. Som et sånt, ungene får som regel et par med sokker til jul. Mm. Og til bursdag. Så det... Og de... Så de her strikket dem også I grønt. En gang hadde jeg med meg. Da testet jeg dem. Ja, det var en ganske sterk grønnfarge. Ja, grønn og gul. Mm. Fordi at jeg liker å strikke det vi skal ha samstrikk på før vi begynner. Det kan være lurt, ja. Fordi at da vet jeg fallgruven I mønstret. Mm. Reserne, de strikker uansett, men vi har noen som ikke så innmari gode på akkurat strikket. Hvis du ikke det, så bør du hive deg på samstrikk. Ja. For det så mange som gjør det samme mønstret som tidligere. Og da får du så innmari god hjelp hvis du trenger noe. Så får du kjempegod hjelp. Så det lurt. Så, men skal du være med på samstrikken, så må du være medlem av Norsk Strikkforbund. Ja. Fordi at mønstret ligger I medlemsblad inne på intranettet. Og det får du ikke tak I hvis ikke du ikke er medlem.
Eller så kan du faktisk kjøpe det på... Jeg tror Margrethe sendte det ut også det på e-post. På e-post allerede. Fordi at jeg sliter med å lese mønster på skjerm. Det blir som ikke folk husker hva det eller sånn. Jeg får ikke liksom notert på. Men når vi sendte oss pdf så tenkte jeg... Lederen var sendt ut, for det var en del som sleit med å finne mønstre. Ja. Og så var det litt påloggingsproblemer, for det var en feil inne på intranettsiden vår, så vi sendte det ut alle medlemmer. Ja. Så det eget mønster som ble sendt ut ja, til medlemmer. Ja, da var det lettere å få skrive det ut. Og er du ikke medlem, så kan du selvfølgelig kjøpe det på Strikoteket. Ja. Vi finner det. Vi legger lenke. Jeg litt sen med å lage lister med lenker. Jeg bare... Ja, men jeg kan finne lenker ja. På deg, jeg vet. Ja, da, men jeg skal kjøpe det. Nei, så det jo kjempegøy å drive med sånn. Vi hadde jo samstrikk med vevstrikk. Ja, det var det også jeg. Da var teknikk. Så vi kommer til å bytte, vi bytter litt da. Vi har litt ferdige produkter, og så har vi litt teknikker. Og vi har bestemt at vi også skal ha kontstrikk, for det en litt avansert strikketeknikk. Ja. Det skal vi også ha en teknikk samstrikk på. Ja, så lurt. Så, du er med i styret. Jeg er med i styret. Jeg er med i valg... Valgkomiteen. ja, gjett hvem som sørger for det. det var... Ja. Jeg skal ikke si noe. Innabil. Ja, det var ikke for å få deg inn i styret. Nei. Det var for å finne en i valgkomiteen. Ja, det var en for å overta etter Tove Fevan i valgkomiteen. Ja. Og da sa jeg, send en melding til henne, sa jeg. Ja. Så Tove Fevan spør, så må man jo si ja. Du var litt sleit der. Ja. For den som ikke vet hvem Tove Fevan er, googler hun. Vet du hva? Før så visste jeg ikke navnet på noen designere. Jeg kunne navnet på garnfabrikkene, ja. Men designere, det var jo en helt... Så hvem som har skrivet bøkene, det interesserte meg veldig lite. Mens nå er jeg liksom... Men det som er gøy med Norsk Strikkeforbund er at du får utrolig mye oppskrifter da. Medlemskontingenten er jo 300 kroner i året, og du får altså... Du får bort til 12 oppskrifter hver eneste år. Så, det jo så hvis den tenker på det, kan det jo være bra. Og det er jo veldig varierte oppskrifter også. Ja. Veldig fra deg. Det var et sjal der jeg hadde lyst til å strikke, men ja, det så langt. Vi håper jeg kommer som samstrikk. Ja vel, da skal jeg... Da blir du med? Ja, men jeg blir med. Ja, men da skal vi kjøre det. Jeg har det klart for å strikke det først. Ja. Så jeg skal kjøre det, men... Jeg skulle bare ta de tingene jeg var ferdig med nå da, men jeg må ta en ting til, fordi at dette her er i akkurat samme linje. Og nå strikker jeg på en klut. Den ser sånn ut. Og det er altså test til en nytt mønster som kommer i neste på pinnen. Det er lederen vår som har laget et mønster. Ja. Margrethe Settem. Ja, etternavnet har jeg ikke egentlig... Jeg bruker aldri etternavnet, vet du, jeg husker. Margrethe Kristiansund, tenker jeg på. Nei, så... Da har jeg testet mønstret for å se at det er i orden, og så kommer den kommer også som samstrikk. Ja. Så det blir masse samstrikk. Og her er det jo, denne her er litt rann av, denne er kanskje, den er både fletter på, og det er økninger og fellinger og kast. Så for nybegynnere så er denne her kjempefin for å øve på nye ting. Ja. Og det er ofte sånn jeg gjør hvis jeg skal strikke et eller annet. Hvis jeg skal strikke ting og tang, så finner jeg meg et nøste. Og så strikker jeg en klut av det. Ja. For da ser jeg om det fungerer sånn som jeg har tenkt. Ja. Så, eller hvis du sitter med et mønster og du er litt usikker på, så er det lurt å teste det ut først. Teste det ut, og da kan du strikke det på en klut. Ja. Da kan du legge opp mellom 55 til 65 masker, og så har du en fin klut. Og da bare strikker du. Så du bruker prøvekluten din? Ja, så kan du bruke, og da lager du faktisk også et produkt av prøven din. Ja, det er lurt. Og da blir det ikke på en måte mange synes prøvelapper er bortkastet. Fordi at du bruker det ikke nå, men jeg gjemmer jo prøvelappene mine og skriver ned hva jeg har strikket, og hvilken tjukkelse, hvilken pinne og strikkefasthet og alt sammen fyller jeg ut på den. Og det gjør jeg også på strikkemaskin. Ja. Og jeg har jo allerede på strikkemaskinen et ganske god oversikt altså, på hvem som jeg strikker på hva. Kanskje ikke alle som går like 110% inn for... Alt, ja. Nei, jeg tror ikke det, men det er veldig smart å gjøre det. Ja, det er, strikke en klut av det, eller hekle en klut av det, det du har tenkt å lage. Og da prøvelapper, kjempefint. Jeg har med en liten prøvelapp, ja, og skal vise deg den etterpå. Ja. Da har jeg vært igjennom mine ting, ja. Så da skal du få lov med det. Vi sitter jo og strikker mens vi prater her, så lurte du på hva jeg strikker for noe. Ja.
Jeg begynte på nytt igjen på noe jeg egentlig akkurat har gjort ferdig. Det her hverdagsjakka til Pinneguri. Det ser jo litt rar ut. Det går nesten ikke an å se. Det skal vi se. Oi, sånn. Jeg har tatt fram Tumi-lagret mitt. Det vil si at denne her er ganske fersk. Den kjøpte jeg nemlig da jeg var der sist. Så det så vidt jeg havnet i lagret før. Jeg hadde nemlig så lyst til å stikke noe av denne ringblomstfargen, men jeg kom hjem fra ferie, så hadde ringblomsten slått ut i blomst. Og så hadde jeg lyst til, jeg skal forklare litt etter hvert, jeg tror bare, det det jeg strikker på nå, jeg skal forklare litt mer etter hvert. Men det jeg har lyst til å vise først, som jeg er ferdig med, er det jeg har på meg. Exploration Station. Jeg er så fornøyd med det. Det helt sånn barnslig, sånn der, se! For det jeg har hørt så mye om det sjalet, og egentlig så tenker jeg, noen ganger så blir det sånn, hvis jeg hører mye om noe, så fikk jeg lyst til å lage det. Bare liksom for å ikke gjøre det han andre gjør. Men det her altså. Jeg har ikke vist det frem før nå. Jeg skal prøve å holde det opp. Det begynner med forkortet rader. Hvor du hver gang du snur, gjør et poeng ut av hølet som kommer, i stedet for å skjule det. Så er det rillestrikk, og så kommer det patent med to farger. Det var der jeg måtte til med prøvelapp. Og så kommer det et slags slip-stitch-mønster, altså du slipper ned, ja. Så er det dobbelt rillestrikk, og så er det sånn, som jeg akkurat nå ikke husker hva heter, helt nederst, sånn bølgekant. Chevron heter det på engelsk, jeg vet ikke hva det heter på norsk. Det blir sånn, jo mer engelsk du strikker, jo mindre klarer du å huske hva det heter på norsk. Ja, det er noen ganger det står fast hos meg, ja. Så tenker jeg, hva heter det på norsk? Garnet her, nå tok jeg ikke med meg alt, altså det er Fortuna sitt blåbærgarn. Det kjøpte jeg på kaffebrenneri. Det er altså ganske nytt for meg. Det grå er fra garn. Det er egentlig sokkegarn, ja. Ja, alt det her er vel egentlig sokkegarn. Mm-hmm. Og det er greit, for det er tynt, og så er det er litt sterkt også. Mm-hmm. Det som jeg er litt redd for med sånne sjaler, altså det skal henge fast. Jeg fyker fort, høyt og lavt, og overalt. Det henger alltid fast. Du smykker er det verste. Smykker bruker jeg ikke, så det er jo det. Er okay, det er jo dette her som er smykket mitt, da. Men det her er jeg veldig fornøyd med, så kan du si, er det vanskelig? Ja, kanskje. Det vanskeligste her er vel egentlig dobbelt perlestrikk. Det er da jeg skal se om jeg kan... Dobbelt perlestrikk, så ja. Tofarget patent. Brioche på engelsk. Og det var... Men jeg har strikket... Altså, det er ikke strikket, vanskelig. Nei, da må du konsentrere deg og passe på. Så det som sto i Steven Weiss sitt mønster var, hvis du ikke har strikket dette her så mye før, så prøv på en lapp først. For hvis du prøver på denne her og gjør litt feil, så har du jo så mange masker. For det er jo ganske sent ute i mønstret. Det er ganske drøy runde, altså. Og det er kanskje det dummeste med patent. Det tar så sinnssykt mye tid. Det er liksom to ganger med samme. Men det blir jo veldig fint da. Men jeg tok fram, se her, er min prøveklut. Jeg gadde ikke å strikke så mye, for jeg skjønte det ganske fort. Fordi jeg har gjort det før. Så jeg vet ikke om jeg tror kanskje jeg skal prøve å strikke den ferdig. Men nå må jeg finne mønstret, for da husker jeg ikke hvordan jeg gjorde det. Jeg må ha det foran meg da. For jeg kan ha det i et lappeteppe. Ja, og det er jo kjempefint å lage lapper av det. Jeg har jo også masse prøvelapper. Som jeg snart må sette sammen i, jeg tror jeg må sette det sammen snart, for jeg begynner å bli veldig mye. Men det som jeg synes er fint med det, det er en halssirkelsjal. Jeg liker jo egentlig sånne som er litt lange, sånn som henger ned foran. For kanskje fordi det er ganske høyt, så jeg synes godt jeg kan ha noe som henger litt. Ja, men det er jo ofte litt i veien hvis det er ekstra, så det her var en veldig anvendelig form. Og så grunnen til, altså jeg stresset veldig da jeg strikket det her. Jeg tror aldri jeg strikket så på i hele mitt liv som jeg gjorde på denne. Vet du hvor mange dager jeg brukte det? Var ikke det sånn sammenstrikk eller sånn her? Jo, fordi jeg så jo på... Jeg skylder på Lise og Marit. Det er det skyld, men takk, for å si det sånn. For de hadde jo sjal live-episode. Ja. Og så snakket de så mye, og jeg fikk helt sånn... Jeg hadde jo strikket Vertices Unite, så jeg hadde jo allerede lagt inn et prosjekt i samstrikken som de hadde sammen med Fortuna. Så jeg var liksom ferdig med det. Og så fikk jeg helt sånn, jeg så på de fine sjalene, og jeg tenkte at det her er litt sånn utfordrende nå, så det her har vært moro å prøve. Det er kjempefint. Ja, men det problemet da, når jeg begynte å tenke at kanskje jeg skal strikke det, var at det var veldig liten tid igjen, fordi at jeg skulle reise, samstrikken gikk ut på lørdagen, og jeg skulle reise på fredagen nedover til Oslo med minstemann videre til Skien. Altså det var ikke rette tid og sted for å blokke sjal og ta bilder og så, med dette her. Så jeg måtte bli ferdig liksom før jeg skulle pakke. Jeg strikket på 6 dager,
det ikke så veldig, altså da jeg strikket mange timer på en dag altså. Så det var egentlig litt dumt, for det jeg holdt på med, den, det en veldig fin avslutning her. Det en i-kål-kant. Den tar jo litt tid, det tre masker vel, du strikker på nytt og nytt og nytt. Da kjente jeg at da presset jeg meg selv så mye at jeg var helt kvalm, altså sånn bilsyk kvalm, hvis du skjønner. For at du flytter maskene frem og tilbake, og det ikke noen sånne lange runder, bare de korte, korte, så jeg var helt sånn, jeg bare måtte. Og vi skulle jo reise grytidlig på fredagen, og jeg sa ikke noe til familien min, fordi jeg hadde ikke vist noen forståelse for at jeg måtte ta, da var det akkurat tørka, jeg måtte ut et sted, finne et sted å henge det, og ta et bilde, fordi jeg skulle laste det på Ravelry, for å legge det inn i samstrikken, fordi jeg skulle ut og reise. Herlighet for en idiot. Ikke sant? For å være med i trekninga, jeg vant ikke heller da, selvfølgelig, det ikke så farlig. Men jeg fikk meg et superfint sjal. Og da jo sånn som jeg alltid sier, åh, jeg må strikke flere, men jeg tar en liten pause nå. En fantastisk sjal. Og så, da jeg dro på ferie, så hadde jeg jo masse tid. Jeg var mye sammen med tantebarn og brødre og svigerinner. Men jeg gjorde ferdig noen prosjekt. Så se, det var dette. Jeg skal ta det i rett rekkefølge her. Jeg hadde jo vært på Raima Ulvarfabrikk og forsynt meg grådig i hyllene der. Så jeg hadde kjøpt PT2, så jeg kastet meg på en samstrikk til som Pinneguri annonserte på Instagram, som går enda. Hverdagsjakka. Og det har jeg møtt flere som har strikket den. Så jeg tenkte at den skal jeg prøve på. Den her startet jeg på da jeg dro nedover, og 10 dager etterpå, nå høres det som tullet ut og begynner å skryte av dagen, men 10 dager etterpå var den ferdig. Hvis jeg har ikke fått de knappene, fordi de lå hjemme. Og så først må jeg sy på banen inni her, og banen kjøpte jeg i går. Men her er altså hverdagsjakka i PT2, i sånn purpur lilla og hvit finull. Den likte jeg veldig godt. Det var kjempefint. Men jeg driver aldri med figurforming, og nå har jeg fått en liten utfordring, eller en oppfordring som jeg tar som en utfordring, og for en gang skyld strikke en jakke med figurforming. Og det har sin enkle forklaring at jeg liker å gjemme meg vekk i sånne store jakker og lange skjørt. Men jeg tenkte at den utfordringen skal jeg ta, fordi jeg strikket jo figurforming på Christiane sin loppa. Det er kanskje der jeg, ja, også på en lang yndlingsjakke fra Kofteboken 2, hadde jeg også litt innsving. Men der sto det på en måte. I en del mønster så står det du kan gjøre det eller ikke. Sånn at når jeg er nesten ferdig med den her da, jeg må nå begynne på ny, så det er den her skal jeg gjøre det på da. Hvis den ikke blir passet meg, så får jeg gi den til datteren min. En annen ting som jeg synes ble litt fint var at jeg la en liten, tok som en omgang på slutten her, med den kontrastfargen. Egentlig så hadde jeg tenkt å ha lilla som farge på vrangbøllene. Men det var morsomt. Men det var et eller annet som skjedde da jeg satt der, jeg tenkte bare feil. Prata selvfølgelig, har jo strikket og prata hele ferien. Så jeg hadde egentlig tenkt å ha lilla, men så begynte jeg med hvitt, og da jeg oppdaget det, så det kom så langt at det bare ble det sånn. Men jeg la en lilla over, og det var litt fordi at Pinneguri selv, og Myra hadde gjort det på en av sine som hadde lagt ut. Og det er fint, men hun hadde en annen farge da. Ikke den samme som var kontrast, men en helt annen. Men det der synes jeg ble fint, ja. Gudrun Sjøden har også det på sine jakker, så jeg har tenkt på det før. Så det ble veldig bra, så den er jeg godt fornøyd med. Men jeg skal vaske den, og jeg skal ha på banen, og så skal jeg få sydeknappet. Så det var hverdagsjakka, og nå skrev Pinneguri at det var så mange som var med på samstrikken, at det blir premietrekking snart. Ja, fordi at det var så mange som ble med at du skulle trekke litt oftere, tror jeg. Ja, vi skulle trekke igjen nå 1. august, og det er ikke noe revler i gruppa å legge inn, det er bare å bruke den hashtaggen. Søk opp henne på Instagram, les hverdagsjakkesamstrikk 2018, tror jeg, men jeg husker ikke helt... Hvis du søker opp Pinneguri, så finner, ja, det finner du det under henne, altså, for det står hun ikke så, stadig på den jakka. Ja, så jeg tok jo fram, for jeg fikk så lyst til å prøve igjen, og noe av det som er bra med det mønstret er at du starter ikke med vrangbåren øverst, du starter med det som på en måte er slags forkortet rader, strikker frem og tilbake litt rann. Så jeg ikke røpe alle hemmelighetene, men det er en litt sånn annen måte å begynne på, som jeg synes var veldig bra. Så strikker du vrangbåren til slutt? Ja, plukker opp og strikker til slutt. Og da får du den der litt høyere bak. Ja, ja. Jeg bruker jo et annet garn da, Tumi. Oransje er jo en knæsj farge, og jeg liker den, så det her skal bli en sånn der gladjakke å ha til høsten, på triste dager. Men jeg hadde ikke så mye, ja, den fargen her vet jeg ikke helt om, kanskje blir vrangbåren. Jeg har ikke så mye av den. Så stripene blir først i hvit,
Og så kommer de til å gå over i grått. Jeg har ikke så mye av hver, som sagt. Og så lyser grønt. Stilig. Det blir rødt. Jeg har ikke drivet liksom å lage noen sånn prøvelapp om de fargene blir fine. Jeg tror det. Det her tar jeg sjansen på. Ja, det eneste. Det kan være at de der skiller. Den skiller veldig lite. Men prøv å ta bilder av det altså, og legge det over til grått. Nei, men altså hele tiden mot den. Åja, mot den, ja. Ja, for at oransje er masse. Ja, nei, da er det ikke noe problem. Har ikke, har ikke den lyse kontrasten så mye. Nei, da går det bra. Så dette skal bli hverdagsjakke nummer to. Jeg strikker jo alltid flere ganger samme mønster. Apropos samme mønster to ganger. I Skien så er det Husfliden, en fin plass. Der går jeg ofte forbi. Det var det første jeg gjorde, tror jeg, egentlig. Jeg kom til Skien. Inn i sentrum, det var å gå forbi Husfliden, og så tenkte jeg, jeg hadde ikke med så mye garn da, du hadde jo masse med, så kjørte bil, men jeg kjørte tog, tross alt, gikk gjennom Oslos gater, vet du hva, jeg kjøpte ikke ett nøste i Oslo, jeg orket ikke å gå bort til favorittbutikken min og Pickles og Værbytt, det var for varmt, det var for mye folk, og jeg hadde med en 11-åring som på en måte ikke, han ville være på Outlander, og dette her var jo hans sin tur, egentlig, så da droppet jeg det. Men jeg gikk i en restekorv på Husfliden i Skien og fant lille lerke. Jeg sa vel i episoden som jeg la i Brekkeparken at det var 50% bomull og 50% merino. Det er ikke helt sant, for det var 60-40 tror jeg. Jeg husker ikke helt hva det var mest av, men det er merino og bomull. Og så tok jeg de fargene som var, stort sett, og så ble det et Vertices Unite igjen. Fordi at jeg hadde jo strikket det en gang, og så det stod feil i den danske oversettelsen, men denne gangen her kjørte jeg på med engelsk, og da gikk alt som det skulle, det vil si at jeg gjorde litt feil i noe her. Jeg trenger jo ikke å si kanskje at jeg gjorde feil, jeg gjorde en liten sånn slip-slip-nitt-feil, men jeg gjorde den liksom gjennomgående, sånn at når jeg oppdaget så bare fortsatte jeg med det jeg hadde gjort. Så denne ble på en måte rett da. Og Vertices Unite er ikke vanskelig, man må bare følge mønstret og gjøre det som står der. Det jeg har gjort på sånne mønster er at når det står for eksempel knit front and back, altså KFB, det betyr at du skal øke, altså du skal strikke i bakre ledd, fremre ledd og bakre ledd. Ja. Og den er litt lett å overse, for det er litt feil på den første. Så jeg ringer ut den på papiret mitt, sånn at jeg aldri glemte den der økingen der. Mm. Det kan kanskje være lurt da. For at jeg memorerte jo mer av mønstret når jeg satt og strikket uten å ha nesa ned i mønstret hele tiden. Det var litt sånn sommerlig. Jeg er egentlig ikke veldig glad i gult. Begge mine Vertices Unite har blitt veldig gule. Men det her er jo veldig sånn lett. Ikke sånn veldig lett, for det er en del bomull, men det ble godt og artig. Det var litt sånn sommerlig, sånn, nesten som sånn der sukkertøy. Så det var gøy å lage, og det gikk fort. For det at jeg strikket på det når det, jeg satt jo med den der pinnegurejakka her i 25 grader, strikket på, som bare det. Det var varmt, vet du, på slutten, med hele greiene. Du lagt ved kula mine. Men de varmeste dagene, når det var oppi 30, da var det denne her. Det var litt da, for det passet å ha noe sånn. Men jeg strikket noe annet også. For jeg strikket jo så sinnssykt mye. Det var stort sett det jeg gjorde. Jeg satt på en veranda, snakket med folk, var ute med tantebarn og strikket. Og hvis jeg var ute på noe, så strikket jeg liksom mens jeg gjorde ting. Så jeg gikk på strikkepinnen i Skien. Altså som sagt, jeg hadde ikke med så mye garn, så jeg kjøpte garn, begynte på noe, fullførte ganske fort, synes jeg selv. Her er Pia Kamebornia sitt mønster, nye mønster, som heter Together Shawl, tilsammans shawl, som er noen sånne knopper i mønstret her. Det visste jeg ikke helt hvordan garn, jeg hadde med mønstret da, men jeg visste ikke helt hvordan garn jeg ville bruke. Og så når jeg kom på strikkepinnen så hadde jeg et garn fra Jærbo Garn, som heter Ylle. Som jeg vel egentlig ikke hadde kommet til å bruke til sjal hvis ikke jeg bare tenkte svensk. Ja, det passer bra. Det er litt tjukt, men det er fin som er lert. Det er 100% ull, superwash behandlet. Hadde som sagt, jeg kjøpte litt mye, men det er ikke så farlig. Jeg har vel et og et halvt nøste igjen. Så da ble det ferdig. Og når det gjelder samstrikker, så har jo Brit Strikkenerd laget en samstrikk. Vet du om du har sett den siste episoden hennes? Nei, den har jeg ikke sett. Så hun har kontaktet Pia Kamborn, og de har, det blir altså en samstrikk fram mot Midtnorsk Strikkfestival, så det er jo forholdsvis god tid. Du strikker da mønstra til Pia Kamborn, og så legger du det inn på gruppa... På Ravelry? Ja, på Ravelry, som Brit Strikkenerd har.
Og så blir det premier etter hvert. Og da kan du strikke hva som helst av Pia Kamborns design. Og hele vitsen jo at når Pia Kamborn kommer til Orkanger, så har vi med oss og på oss noen av hennes design. Mm. Ja. Så da får jeg vel kanskje, jeg bruker ikke så mye blått da, men jeg fornøyd med det her. I-cord kant på slutten her. Jeg visste ikke, jeg har ikke vasket det og dratt det ut enda. Jeg vet ikke helt hva man gjør med sånne knotter på, så skal det i hvert fall ikke dampes heller. Jeg har steamjern, ja. Ja, for jeg gjorde det litt på kanten bare, men jeg har ikke... Det sånn, det nesten bedre å vaske det, og så strekke det ut ja. Ifra det. Jeg har ikke... Altså, de er så nylig ferdig, de siste tingene, at jeg har ikke hverken sydde i knapper, kant eller vaske alt. Så kan du legge det på gulvet, og så ja. Strekker du det litt, og så legger du toppen opp. Ja, jeg gjør noe, det blir noe sånt. En ting til, som jeg har gjort ferdig, og det er, her var det en løs tråd, ser ja. Det er alltid et eller annet som ikke er helt... Jeg hadde jo strikket et sjal i Simre fra Telespin, og jeg har vært på Telespin, og jeg bare lengter tilbake. Telespin, eller etter Telemark. Jeg tror Telespin kombinerer noe av det jeg liker aller best, og er ekstremt sånn nostalgisk på. Nesten som en norsk-amerikaner som kommer hjem. Alt som var med liksom, Telemark og landskapet der, og dialektene, nynorsken, høyskolen, alle forelesningene, litteraturen, folkediktinga, folkevisene, melodiene, alt bare smelter inn i dette gangen. Jo, men det jo fordi du har vokst opp med det da. Jeg har vokst opp med det, bodde i Bø i 6 år, studerte på høyskolen, jobbet et år på Seljord videregående. Fantastisk fin liten videregående. Også det å komme opp i Svartdal igjen da, på en sånn fin dag og høre om dette her. Og noe av det hun sa der ga meg sånn aha-opplevelse. Jeg sa, dere har så fine farger, og så sa vi lever jo midt i den ja, kulturhistoria, med sterke farger og historier og såger og sangen, og det gikk opp en stor lyspære over hodet mitt, følte jeg det, selvfølgelig, og beltestakk og alt. Det tenkte jeg faktisk jeg skulle hatt med meg. I en annen episode skal jeg ha med sånne belter fra beltestakk, som er løse. Skal se fine farger. Så, vet ikke om du husker, jeg har jo vist frem det her da, da hadde jeg strikket ned til den første mørkerosa borden, og så de rillene først etterpå det, og så hadde jeg avsluttet. Men da tok jeg meg sammen og gjorde noe jeg sjelden gjør. Jeg rekte opp en pikåkant, og så plukket opp maskene. Ja, plukket det opp, jeg måtte jo det. Og så strikket jeg videre, og det ble bra. Dette er heller ikke vasket, så det er liksom ikke helt blokket på den nederste. Men her ble det en kant som ble litt sånn egen oppfinnet i slags pølstrikk. Den hadde jeg vel begynt på da jeg holdt på sist, men så laget jeg en dobbelt perlestrikk og noen riller igjen, så som du sa. Jeg speilventet det på en måte, og så avslutter jeg med en kant som er det samme som det sjalet her som jeg strikket i fjor. Uddkant, som det heter på svensk. Den ble kanskje litt finere i det garnet her. Det er liksom, det er ikke... Bohemen har liksom ikke lagt seg helt enda. Nei, du må maske den for at den skal bli hård. Så det, nå er det litt sånn bulket og rar. Dette her er fra boka som heter... ikke med. Det ligger sikkert en annen plass her. Nei, den ligger foran meg. Stikka sjaler, halssyker lite til. Den kommer jeg tilbake til igjen og igjen. Erika Åberg. Der står den kanten som sånn egen. Du kan legge det på hva du vil, egentlig. Mm-hmm. Den synes jeg ble fin, da. Så nå ble sjalet litt større og bedre å få brukt. I rosa toner, tre forskjellige. Så den, det her er jeg godt fornøyd med. Og det er bra, av og til så må man ta fram ting. Jeg ser meg litt rundt. Vi har jo flere ting her, men jeg tror at... jeg har en ting til slutt her som jeg må si. Jeg har en overraskelse. Ja. Noe som jeg har gjort. Som, nå skal vi se om du skjønner hva dette her er for noe. Jeg tenker det her blir... Vi lager jo en episode til snart. Skal vi si at det her er avrundingen av 26. Ja. Sånn at det her overkommer litt lengre. Men se på dette her. Det har noe med skjeen og strikkepinnen å gjøre. Og vet du hva dette her er for noe? Oi, det var skikkelig innrullet i garn. Vi begynner her. Fortsetter sånn. Det har jeg sett. Ja, det har du sett. Kan du skjønne hvor jeg vil hen? Nei. Nei, det er bra. Neida. Da skal jeg gjøre en ting til. Hvor ble det av? Det der er et sjal du får kjøpt mønster på. Ja, og det er fra Sisses sjaler, som har kjøpt med strikkepinnene i fjor. Og hvis jeg åpner det opp, først at du kjenner det igjen.
fjæren. Ja, fordi at jeg sa til deg, jeg har kjøpt mønster og garn, og jeg får det ikke til. Og så var jeg så genial der i sommer at jeg tenkte at jeg kan jo bare møte opp i butikken. Jeg hadde jo ikke tatt med garnet, så genial var jeg ikke. Det hadde jeg ikke husket på. Men jeg kjøpte mer av garnet. Og så hun som jobbet der, var jo ikke hun, den dagen i hvert fall, var ikke hun som hadde strikket der. Men vi leste det sammen, og så tror jeg det var de sjalene til Steven West som gjorde at jeg skjønte hva... For det er noen ord som jeg føler mangler i det mønstret. Og du skjønte heller ikke helt når vi leste sånn som det stod, så ble det veldig... Og det som... Hvis noen... Nå er det knute på tråden her, ser det ut sånn. Med sånn vennestrikk, så er det jo det at du hele tiden strikker litt færre masker for hver gang du snur. Det står det ikke der, men det er sikkert så selvfølgelig, da. Nei, men i hvert fall, jeg la opp de maskene som skulle strikke liksom kortere og kortere før jeg snudde. For det står ikke det at du skal strikke på en måte til fire masker mindre enn forrige runde. Nei, og det var, men det, jeg sa vel det til slutt. Du sa det? Ja, du gjorde det sikkert også. Ja, jeg tror jeg sa det til slutt, at ja, men det er jo fire masker kortere. Ja. Det er jo det du mener, men det var veldig lag skrivet. Ja, jeg føler at hvis jeg skulle skrive eller kommentert mønstret, så ville jeg ha lagt det, liksom, bare, egentlig bare 2-3 ord, kortere enn forrige omgang. Ja, for da... For da skjønner du da, og da... Da gikk det kjempefort, så tenkte jeg, oi, skal jeg si... Det var første tanken min var å sende bildet til deg. Mm. Nei, jeg tenkte, nå skal jeg strikke, jeg skal se. Altså, jeg er nesten ferdig nå, faktisk. Jeg tror det her er 16. fjern, på en måte. Og da er det to igjen. Ja. Det blir større og større nå, så tar det lengre og lengre tid. Og garnet er... Skal vi se, jeg la ikke den der, fordi det skulle være så hemmelig. Det var et garn. Nå kan jeg jo strikke to sånne, for at jeg kjøpte jo... For at jeg måtte jo fortsette med en gang. Så mye garn jeg ligger overalt. Jeg har det et sted, jeg finner det etterpå sikkert. Det er Rowan. Rowan, hvordan sier man det? Nei, vet du hva? Nå har det gått i sur for meg her. Jeg tror ikke... Jeg har med meg et eneste sånn banderole. Men det er en blanding av ull og akryl. Vet jeg. Det er ganske mye akryl, så jeg kunne egentlig tenkt på at det var mer ull, men det er veldig lett. Akryl som gjør det sikkert. Akrylen gjør at det blir veldig lett. Så, og så skifter den farger så alldeles hele tiden, at det er jo litt fascinerende. Og da jeg satt i butikken, så tenkte ikke jeg egentlig, da ble jeg så ivrig da, at jeg tenkte ikke egentlig hvilke farger blir fine, så jeg bare satte i gang. Jeg strikket i hvert fall til jeg begynte på andre eller tredje før jeg liksom pakket sammen og dro. Så tenkte jeg etterpå at ja, ja, det var jo også en fargekombinasjon, kaldt og varmt om hverandre, men det ble sånn det ble, og det skifter jo liksom inne i hver eneste også. Så det er jo masse, masse farger. Så det her er nesten ferdig. Enda et sjal. Jeg skal åpne sjalmuseum. Der ligger den, vet du. Han ligger hele tiden. Verona Fine heter det. Og det var heller ikke Rowan, det var CVC. Var det. Det var tull det jeg sier nå. 53% ull og 47% akryl. Det synes jeg var artig, artig strikning. Så nå har jeg siste sjaler 1 og 2. Nå tror jeg kan strikke alt der, for nå skjønte jeg litt hvordan de formulerer ting. Ja, ja. For det, du må på en måte lære deg lese mønstret til andre. Det er jo det som er det store utfordringen når du skal teststrikke blant annet, så er det jo det å lese mønstret til en ny designer. Det betyr jo at for en nybegynner så ville jeg kanskje ikke skjønne det i hvert fall. Nei, den var litt kinkig skrivet. Det var litt få ord, men jeg liker jo egentlig få ord, men sånn går det. Men jeg har klart det nå da. Så vi har jo noen mønstre som er overskrevet, og noen er underskrevet. Og den har vi jo hatt opp før, den der. Ja. Så, men det er jo, vi er så forskjellige. Så. Ja. Og hvordan vi tolker det er også veldig stor forskjell. Ja. Men nå skal vi, jeg ser på lista mi her, jeg har lyst til å snakke litt om, vi skal jo på noen turer og noen festival og sånn, så jeg trenger å snakke litt om det. I neste episode. Ja. Og så hadde jeg lyst til å snakke litt om Gravity Challenge, som jeg hadde laget med. Som jeg glemte å si hver gang. Det har stått på lista mi, men jeg har ikke sagt noe om det. Så, og så har jeg noen tips. Og det går litt sånn på garn og pris. Det er noe man egentlig ikke bør snakke om, for da kan man fort få oss og hatt som passer. Men jeg tenkte jeg skulle diskutere litt, og jeg har kjøpt noe i går. Da vet du hva jeg mener. Ja. Ja, men det tar vi i neste episode. Jeg tror vi trenger en liten pause nå. Ja. Mm. Så da blir det en episode til fra i dag. Og så...
det lov å abonnere? Veldig gjerne. Veldig gøy når folk abonnerer. Og så det gjerne fint med en tommel opp. Ja, og litt kommentarer. Og kommentarer, og etterlysninger. Etterlysninger gjerne, ja. Ja. Ingen sure kommentarer. Det skal vi, tenkte jeg også kunne snakke litt om. Hvis man har noe surt å si, så kan man i hvert fall sende deg som personlig melding og ikke... Ja. Stranger, siste episoden henne her, som kom i går, handler litt om måten folk kommenterer på, i sosiale medier. Ja, det jo... Det et, ja, men vi lar det ligge nå, men ikke det at vi ikke tar kritikk, men saklig. Den skal være konstruktiv. Ja, og dette her saklig. Vår podd, så vi gjør det vi gjør ja. Og vil. Liker du ikke det? Så. Men vi gjør mye forskjellig da, så ja. Sjansene for at man liker noe. Ja, bare fella her nå. Det bra. Da blir det 40, hva var det den? 40? Begynner på 49 da. 49, ja. Men vi sier takk for nå, og en ting som jeg også må si at utseendet på layouten holder på å forandre seg, fordi datavarer forandrer seg. Ja. Og jeg har brukt litt av sommeren på å finne ut den nye måten å lage film på i Microsoft, altså det i Microsoft, så gjør det vanskelig for meg. Jeg holder på å lære meg det, og noen lure ting, men enn så lenge så liksom kjenningsmelodien vår blitt litt borte. Men jeg tror det blir fint sånn som det blir. Ja, så vi er liksom, det blir noe... Det er fortsatt oss. Det er fortsatt oss. I en ny innpakning. Ja. Ja, det det. Og jeg har masse videoer, sånn småsnutter, både fra Hagen her, fra Skien, og fra Midtnorsk Strikkefestival som kom til Kristiansund, og den står øverst på lista min nå. Jeg skal sette sammen det, men jeg må løse noen tekniske ting nå, som jeg tror jeg vet jeg skal gjøre. Så jeg spør ungdommene mine, de blir alltid holdt på det. Ja, de er gode, vet du. Og hvis ikke, så finner de veldig fort ut på det. Ja, så det blir veldig fort noe der. Men da tar vi en pause, så sier vi takk for nå. Ha det bra. Ha det!